Omvendt statistikk. I denne videoen så skal vi se på fundamentale regneregler og vise noen eksempler på hvordan vi skal anvende dem i praktiske sammenhenger. Det er totalt 8 fundamentale regneregler for beregning av sannsynligheter som vi skal se på i denne videoen. Så la oss starte. Fundamentale regneregler. Når vi har en sannsynlighetsmodell, så gjelder utfallsrommet omega e, så er sannsynligheten for at vi er i utfallsrommet, det må være lik 1. Komplementærsetninga sier at sannsynligheten for at vi ikke er i begivenheten A, er 1 minus sannsynligheten for å være i A. Vi skal senere vise noen Venn-diagram for å illustrere læresetning for læresetning, men la oss nå bare ramse opp alle 8 i en puff og en smell, og så går vi gjennom dem litt mer detaljert etterpå. Krydra med noen eksempel. Nummer 3 er den tomme mengde, nemlig sannsynligheten for at den tomme mengde inntreffer er lik 0. Det er faktisk en viktig begivenhet, viktig lov, som er en del av de 8. Den generelle addisjonssetninga sier det at sannsynligheten for A union B, og vi kan se på den der som eller, og den der som da og som er snittet. Så det her er union, mens ågen her nå, og er det samme som snitt. Så poenget med den generelle addisjonssetningen er at den gir sammenhengen mellom og eller. Så har vi det ene, så greier vi å finne det andre via den generelle addisjonssetningen. Altså sammenhengen mellom og eller, den er veldig viktig. Så er den spesielle addisjonssetninga som er bare et spesialtilfelle, nemlig at dersom A og B er snittet mellom A og B er 0, altså de er disjunkte, da er sannsynligheten for den der lik 0, og da står vi igjen med bare den delen der av addisjonssetninga. Så grunnen til at den spesielle har fått et eget navn, og er faktisk en egen lov av de 8, er det at den spesielle addisjonssetninga brukes veldig ofte. Så det var en billig måte å få et eget læresetning på, men som sagt er et så viktig spesialtilfelle at det fortjener å få den sentrale plassen i denne oppsummeringen her. Så vi ser det at den her er viss og bare hvis A og B er disjunkte, altså det betyr dette. Så legg merke til når læresetningen gjelder generelt, som åpenbart den generelle gjør, og nå, om det er noen forutsetninger for at læresetningen skal gjelde, som det er tilfellet da for den spesielle, som gjelder hvis og bare hvis at de A og B er disjunkte, det vil si at de ikke overlapper. Så er det differanssetninga, sier at sannsynligheten for A minus B, så tar vi bare differansen mellom A og B, og da ser vi at B da må være en delmengde av A. Så er det det vi kaller tvillingsetningene, der har vi 2 av, og legg merke til det. Det er den ene dreier seg om snitt, eller og, om du vil. Mens den andre tvillingsetninga dreier seg om union, altså eller. Så tvillingsetninga, det er altså 2 stykker av dem da, der de er ganske like, men ikke helt. Den ene er og den andre er eller. Legg også merke til følgende ting, nemlig at når det er snitt der, så er det union der. Og når det er union der, så er det snitt der, altså omvendt. Så det ene tegnet er her, så blir det andre tegnet der, og det gjelder for begge setningene. Legg også merke til følgende ting, at hvis når det ikke er negasjon her og her, så er det negasjon her og her, altså en strek over som vi kan assosiere med not eller ikke, eller som kalles også negasjon. Så hvis det er, og da ser vi her er det ikke negasjon, men da er det negasjon på den andre. Så prøv å lage deres egne huskeregler som gjør at dere får med dere de viktige detaljene i de fundamentale regnereglene. Så siste regneregel er omtatt total sannsynlighet, som er at vi kan bare splitte opp en begivenhet A i snittet mellom A og B, og snittet mellom A og B natt. Så denne også brukes. Og som en generell kommentar før vi går videre.
Det avhenger av hva vi vet og hva som oppgitt i oppgaven, om vi skal bruke den ene eller andre loven. Men det vi vet da, for eksempel her, at hvis vi kjenner og sannsynligheten, og skal finne, og bli bedt om å finne eller sannsynligheten, så er denne kan være hensiktsmessig å bruke. Så det at vi vet en del sammenhenger sånn som dette, så gjør det at utifra det vi vet i oppgaven, så kan vi bruke den ene eller andre loven. Dette var veldig generelt, men vi skal konkretisere det i noen eksempel i denne videoen ganske snart. Så la oss starte med en viktig læresetning, nemlig at minst ett utfall inntreffer, altså den første fundamentale læresetningen, så har vi da en sannsynlighetsmodell. Så vet vi at sannsynligheten for at vi er inne i utfallsrommet, og utfallsrommet er hele det verden vi ser på, stor eller liten, den er lik 1. Det er veldig fundamentalt. Altså at minst ett utfall inntreffer. Og et eksperiment E har alltid et utfall. Det må være minst ett utfall, hvis ikke så er det ikke et eksperiment. Så vi kan illustrere det med at omega sånn som dette. Dette er det verdensbildet vi ser på. Skriver det her. Verdensbildet. Altså, det er den avbegrensa verden vi ser på, og det er det utfallsrommet da, som bestemmer hva slags stor eller liten verden vi har bestemt oss for å se på. Så i det diskrete, tellbare tilfellet, så kan vi se på da, for eksempel at utfallsrommet, som også er en begivenhet, det er da tellbart som dette her, med U1, U2, U3, U4 osv. Og generelt så kan det være uendelig antall element, men så lenge det er tellbart, så er det diskret. Og når det er det, så vet vi at P av omega, det betyr at da summerer vi over alle elementer i utfallsrommet, og det, alle elementer her, det må summeres opp til 1, hvis ikke så er det ikke en gyldig sannsynlighetslov. Så det som vi ser på her, er bare et eksempel på den generelle loven som gjelder generelt, at det her må være lik 1, men i det diskrete tilfellet så ser det eksplisitt sånn som dette her ut. Men dette her er altså generelt. Sånn ser det ut. Og så ser vi her på et eksplisitt eksempel, som sagt, i det diskrete tilfellet. Da ser den litt generelle, komplekse, litt abstrakte loven her sånn ut i det tilfellet. Så det å teste om en gyldig sannsynlighetsfordeling er gyldig, da bare summerer vi ut over alle utfall i utfallsrommet, og hvis det summeres opp til 1, da har vi en gyldig sannsynlighetsfordeling for hånda. Komplementsetninger. Vi har en sannsynlighetsmodell som sier at sannsynligheten for at A ikke A inntreffer, er da 1 mm sannsynligheten for at A inntreffer. Da kan vi illustrere det her ved et Venn-diagram, som sier at en begivenhet og den motsatte begivenheten. Så hvis vi sier da at det blå arealet her, rundingen, er da en begivenhet som vi kaller A, da vet vi at den motsatte begivenheten er da det grønne arealet som er utenfor A-en vår, men innenfor det totale verdensbildet omega. Og utifra bare arealbetraktningen her, så ser vi at det her stemmer med intuisjon, for sannsynligheten for å være innenfor er jo lik 1. Det vet vi jo, så det å være innenfor verdensbildet omega er lik 1. Så da er vi enten på det grønne arealet, eller på det blå arealet med 100% sikkerhet, og det er på en måte en enhet der. Så jeg vil bare si som en liten digresjon at ekvivalent med denne her er liksom P av A naught pluss P av A. Det er også lik 1. Det er bare en alternativ måte å skrive denne her på. Så dette og dette er samme ting igjen. Og kanskje denne formen her er enklere å innse, for vi ser da at det totale arealet av denne her er 1, kan du si. Og da ser vi at summen av den blå og den grønne, det må summeres opp til 1. Så det er kanskje en sånn enkel huskeregel, som er litt ispedd, litt regning, for å huske da komplementsetningen. Den tomme mengde inntreffer ikke. Og igjen, vi har en sannsynlighetsmodell, så sannsynlighet for en tomme mengde er lik 0. Det betyr at dette er en umulig hendelse. Det skjer ikke. Det er en umulig hendelse, eller begivenhet. Altså, det er umulig.
Så det är det betyder att den tomma mängden är lik noll, det är en omöjlig, det sker inte rätt och slett. Det betyder att sannolikheten är lik noll. Så det följer faktiskt direkt av komplementsättningen, detta här. Så visst vi då brukar komplementsättningen och brukar den tomma mängden så finner vi ut av det. Nästa läresättning är den speciella additionssättningen. Då den säger det att sannolikheten för det här är alltså union som vi kan se på som och det här är då snitt mellan mängder som vi kan se på som det här är eller men är eller och det här är och. Och då ser vi att det här ger sammanhängen mellan eller och. Så känner vi det ene så grejer vi att finna också det andra via den generella additionssättningen. Och som namn inledningsvis den är generell, den gäller helt generellt utan några speciella förutsättningar. Så det betyder att P av eller här är inte nödvändigtvis lik summen fördi att vi måste trekke fra denna. Så ska vi pröva att lägga lite huskeregler på varför den generella additionssättningen är som den är. La oss se på ett Venn-diagram. Så visst vi har här att vi har A union B är alltså detta område. Men då ser vi att så två rundningar här de har ett överlappningsområde. Överlapper. Och för att de inte ska överlappa, alltså överlappning så får vi en dubbeltelling som när de är uppe på varandra sånt som detta så har vi en dubbeltelling och för att undgå det så drar vi från en av den dubbeltellingen i det överlappningsområdet. Det är i alla fall min huskeregel då jag tar ett enkelt Venn-diagram där de generellt har ett överlappningsområde sånt som visst här. Och då ser vi att för att undgå den dubbeltellingen så måste vi dra från en av den dubbeltellingen för att det här ska stämma. Det syns vi är en god huskeregel för den generella additionssättningen. När vi ser på den speciella så ser vi att viss och bara viss A och B är adjunktiv så där är det en förutsättning. Så det här är en förutsättning. Så den gäller inte generellt, men därsom de är disjunkta, alltså inte överlappe, de två är inte överlappande, A och B, då är alltså eller sannolikheten eller unionen bara att lägga samman två stycken. Två sannolikheter. Så visst vi ser på det då att disjunkta begivenheter så är det bara lik summen. Då kan vi igen se på ett Venn-diagram och då ser vi att sedan de inte överlappar så är det bara att så är alltså eller sannolikheten bara att lägga samman. För vi tränger ju då att kompensera för en dubbeltelling när vi har överlappning där nu. Så som sagt, det här är ett specialtillfälle av den generella additionssättningen. Så det här är på något sätt lillebrorn, den andra kan du se på som storebror. Differenssättningen. Vi har igen en sannsynlighetsmodell, standardprocedur att det är det som det drejs om här. Och då ser vi att sannsynlighet för A minus B är sannsynligheten för A minus sannsynligheten för B. Det är kanske stämmer med intuition, men igen, låt oss tegna upp ett Venn-diagram för då vill vi i större grad förstå vad den läresättningen här innebär. Differensen är alltså som namnet tillsäger och då ser vi att den andra här går ju egentligen sån, men visst vi ska ta sannsynligheten för A minus B, då ser du att vi trekker från det som B överlappe. Och det är nettopp det vi gör här att vi drar från överlappningsområdet och står igen bara med den där blå halvmånen här om du vill. Det är det som då är A minus B. Så därför så ser vi det att vi drar från lite grann här nu. Vi drar från den delen där och det är det vi drar från här nu. Så det är i alla fall min måte att huska på hur differenssättningen fungerar. Det är att tegna upp ett tillhörande Venn-diagram. Tvillingssättningar. De ser så ut. Jag vill gärna ta lite den huskregeln som vi sa i stad. När vi har
snitt her, så har vi union der, altså det omvendte. Når vi har union der, så har vi snitt der, altså det omvendte. Så når vi har ikke negasjon der og der, så har vi negasjon der og der. Altså det omvendte. Når vi ikke har negasjon der og der, så har vi negasjon der og der, altså not med den streken over, som betyr ikke om du vil. Det synes jeg er enkle og greie huskeregler, og prøv å lage dere sånne huskeregler dere, gjerne egenkomponerte, for da husker dere det best. Det brukes dersom vi kjenner A og A not i stedet for A og B. Så her ser vi det, tvillingssetninga, bare et illustrasjon på det her med hvordan de fungerer. Og det kan være greit å bare tegne opp to sånne begivenheter. Det kan også generaliseres til flere begivenheter, men det vil bare komplisere livet, så vi har ikke tenkt å gjøre det. Den siste er total sannsynlighet. Den sier at hvis vi har en sannsynlighet sånn, så kan vi splitte den opp i to. Og den her ser kryptisk ut matematisk, men den er enklere når vi lager et Venn-diagram. Men før vi gjør det, legg merke til følgende ting. Det er også samme der, som er altså snitt her nå, på begge plasser, som er altså og om du vil, både på den ene og på den andre leddet. Det som er forskjellen på ledda er at den der er en B, og den der er da negasjon av B. Det er forskjellen på de to ledda her. Så la oss nå se på hvordan det her ser ut i Venn-diagramverdenen. Ofte så brukes det når vi deler opp da utfallsrommet i dette tilfellet da, i to kategorier. Og da ser vi at da har vi her en A og en B her som overlapper. Og da ser vi det at P av A, det er jo det blåe området her, det er P av A. Og så ser vi da her at P av A og B, det er det området i svart her i midten, det er der. Mens, skal vi se om vi får en farge som vises her da, rødt. Det der er A og not B, det er jo det røde området her nå. Og da ser vi at det røde området pluss det svarte, det svarte området her nå, summen av det svarte og det røde, det ser vi blir den totale blåe her nå, som er den hele totale rundingen her. Så det er bare en oppsplitting av at en runding, skal prøve å skrive det her, oppsplitting av at en sånn en er lik en sånn en, pluss den halvmånen her nå. Så det er det som er oppsplittingen, at den hele her splittes opp denne, pluss den puslebiten som mangler inni her nå. Det er i hvert fall min huskeregel på total sannsynlighet. Det var mye teori. La oss ta et eksempel. Eksperiment. Vi trekker en tilfeldig person blant alle kvinner og menn. Vi registrerer kjønn, om det er mann eller kvinne, og registrerer om personen er gravid eller ikke. Utfallsrommet er da, du kan være mann og gravid. Nå tar vi igjen da hele spennet av utfallsrommet, uansett om det er null sannsynlighet eller én sannsynlighet. Det tar vi ikke stilling til akkurat nå. Men vi ser at det er mann og gravid not, kvinne og gravid not. Hvor altså notasjonen er M mann, K kvinne, G gravid og G not er ikke gravid. Og her ser vi at vi har en to-tuppel. Så vi har fire utfall, men hvert utfall består altså av en to-tuppel. Så det er viktig å få med seg det. Det har liksom utfall 1, utfall 2, utfall 3 og utfall 4 her nå. Så legg merke til den dimensjonen som jeg har nevnt tidligere. La oss anta at det er lik sannsynlighet for å trekke mann og kvinne, og dette betyr noe. Det betyr faktisk at det er uniformt utfallsrom, og at det er 50-50 for at vi da tar en mann eller kvinne. Sannsynligheten for å trekke en gravid person er 0,3. Det er det vi får oppgitt. Så vi skal nå finne hva er sannsynligheten for at vi trekker en mann
eller gravid person? Jo, da ser vi det at vi får oppgitt at det er lik sannsynlighet for å trekke mann eller kvinne, så da var det 50-50. Så nå har vi da altså oversatt norsk tekst til matematikk. Og det er i seg selv et steg. For det at i oppgaven så står det bare at det er like så stor sannsynlighet for mann og kvinne. Det betyr matematisk sett med den notasjonen som vi har, dette. Der altså M er mann, og K er kvinne, og G er gravid som trekkes da, som er de tilhørende begivenhetene. Så det å gå fra tekst til matte, sånn som vi gjør her, det er faktisk et ekstremt viktig steg som vi må trene oss en del på. Så ser vi at, jo, men du kan ikke være mann og gravid, det går ikke. Derfor så er det den tomme mengde. Jo, men da kan vi bruke den spesielle addisjonssetningen, fordi at mann og gravid, det overlapper ikke. Det går ikke an å være mann og gravid. Derfor så kan vi bruke den spesielle addisjonssetningen, for da gjelder forutsetningen som den spesielle addisjonssetningen gjelder under. Så da bruker vi bare det her, at eller, altså mann eller gravid, er samme som sannsynlig for mann alene pluss gravid alene. Og det er jo 0,5, og det er 0,03, for dette var også oppgitt i oppgaven. Så da ser vi at det er 53%. Hva betyr det? Jo, det er hvis vi tar altså å trekke en tilfeldig person, og det er 50-50 menn og kvinner, og det er 3% som er gravid. Hva er sannsynligheten da for at den personen vi trekker opp er enten en mann eller gravid? Jo, svaret på det er 53%. Så legg merke til en ting. Først formel, deretter tall, og så tar vi kalkulator da, eller her tar vi det bare i hoderegning. De er de prosedyrene jeg har lyst til å ha. 1. Formel. 2. Tall. Og til slutt da, om nødvendig, kalkis, eller kanskje enda bedre, geo, gebra, da du gjør utregningene hvis du ikke tar det i hodet. Dette er veldig god prosedyre for nesten hvilket som helst oppgave i det kurset her nå. Og når det gjelder formel, så må vi da finne ut hvordan forutsetninger er formelen gjelder. Jo, den spesielle addisjonssetningen gjelder når de ikke overlapper, og det gjør de ikke, mann og gravid. Da kan vi bruke den. La oss ta et eksempel til, som dreier seg om to busser. For å komme seg til jobb, kan vi se her, den der skal ikke være med, rute 1 og rute 2. Det er det det her dreier seg om, at en person skal på jobb og må ha et busskifte for å komme seg helt fram. Så, eksperimentet er da, vi observerer om rute 1 er ledig, for det kan jo være fullt på bussen, og vi observerer om rute 2 er ledig. Og utfallsrommet da er at både rute 1 og 2 er ledige. 1 er ledig, men ikke 2. 1 er ikke ledig, men 2. Og begge er ikke ledige. Det er det komplette utfallsrommet, som du kan si er utfall 1, utfall 2, utfall 3, utfall 4. Her nå, utfall 4. Totalt 4 utfall, men der hvert av utfall består av et 2-tupel. Så ser vi sannsynligheten for at det er ingen ledige busser på rute 1 er 0,6. Dette er det vi får oppgitt, som er altså tekst, oppgitt i oppgaven. Sannsynligheten for at ingen ledige busser på rute 2 er 0,7. Og sannsynligheten for at det er ledig på begge rutene samtidig er 0,2. Så her ser vi igjen hvordan oppgaven er oppbygd. Vi har her tekst. Og etter at vi har oppgitt noe tekst, så må vi konvertere teksten over til matematikk, og deretter se hvordan læresetning, fundamentale regneregler, vi kan bruke for å finne det vi ønsker å finne svar på. Så, la oss gå i gang. Hva er sannsynligheten for at Olav Hansen, som skal på jobb da, med to busser, finner ledige seter på minst én av rutene? Jo, men da må vi kanskje starte med å lage noen begivenheter, og dette er vanskelig å lage egne begivenheter, så dette her er en vanskelig oppgave. Da kan vi si at store L1 er at det er begivenheten at rute 1 er ledig. Store L2 er begivenheten at rute 2 er ledig.
Og fra oppgaven så vet vi da at sannsynligheten for at rute 1 ikke er ledig er 0,6. Og da vet vi at sannsynligheten for at den er ledig er 0,4. Så her bruker vi komplementsetninga. Og vi har oversatt den informasjonen vi fant i kulepunktene i forrige slide over til matematikk. Så fant vi også at sannsynligheten for at rute 2 ikke var ledig var 0,7, og da er sannsynligheten for at det er ledig 0,3. Igjen komplementsetninga. Og igjen, vi oversetter fra tekst til matematikk, som er et stort og viktig steg, fra tekst til matte. Og det i seg sjøl er ei god oppgave å gi, f.eks. til ei innlevering. Så sannsynligheten for at det er ledig på rute 1 og 2, og samtidig, for der er jo snitt mellom begivenheter, det er det samme som og, kan du si. Det er 2%. Så la oss da, hva er sannsynligheten for at Ole Hansen finner ledige sitteplasser på minst én av rutene? Da bruker vi den generelle addisjonssetning. Fordi da ser du at det er fordi at det oppgaven spør om, det er om det er ledig på rute 1 eller rute 2. Så det her betyr, ledig sitteplasser på minst én av rutene, det betyr dette. Og det er dette som er vanskelig å skjønne hva oppgaven spør om. Hvis de hadde spurt ja, hva er sannsynligheten for L1 union L2, så har det kanskje vært lettere. Men det er ikke, sånn er ikke oppgaven formulert. Oppgaven er formulert med tekst og ikke med matematikk. Og da er teksten hva er sannsynligheten for at du finner ledige seter på minst én av rutene? Altså enten på rute 1 eller rute 2. Og da bruker vi addisjonssetninga, for denne har vi på 0,4. Denne har vi som var 0,3, og denne var også oppgitt til 0,2. Og da er det altså 50% sannsynlighet for at det er ledig på minst én av rutene. Legg merke til igjen, sjøl om jeg gjentar meg sjøl med strategi, at vi punkt 1 har formel med bokstaver. Ikke gå rett på tall. Og nest etter vi har gjort det, det er liksom steg 1 her, det er formelen, bokstavformelen. Steg 2 er tall. Da setter vi inn tallene og ser hva vi har og hva vi ikke har. Og til slutt så er det kalkis eller diagebra. Fra men her tar vi det bare i hodet, da. Men dette er den generelle strategien som vi nå har praktisert i det spesifikke eksempelet her. Hva er sannsynligheten for at Ole Hansen finner ledige plasser på rute 1, men ikke rute 2? Der ser vi det vanskelige igjen. Nå bruker vi differansesetninga. Fordi at vi spør hva er sannsynligheten for at det er da ledig i rute 1, men ikke rute 2? Og da kan vi faktisk bruke differansesetninga. Det er flere måter å løse det her på. Men det som er utfordringa da, er at det der ikke ledig 1, men ikke rute 2, det er det samme som dette. Og det er litt komplisert å innse. Tenk litt på det. Og hvis du er enig i det, så ser vi at da bruker vi differansesetninga. Og poenget med å løse det på akkurat denne måten er følgende. Er det at det her fant fra oppgave B foran. Og det er ofte sånn at vi må da bruke resultater vi har funnet foran, til å løse den oppgaven vi står ovenfor her og nå. Og det er derfor vi ønsker å gjøre det på den måten der. Og samtidig så bruker vi differansesetninga her nå, som er en setning som gjelder generelt. For det er ikke noe spesielt som må være oppfylt her, annet enn at den der må være da en delmengde av denne. Og det er det jo. I dette tilfellet, og da er det 20% sannsynlighet for at det er ledige seter på rute 1, men ikke på rute 2. Så neste spørsmål. Hva er sannsynligheten for at Ole Hansen verken finner ledige plasser på rute 1 eller rute 2? Og igjen da, så bruker vi da en setning, i dette tilfellet tvillingsetninga, fordi verken ledig på rute 1 eller rute 2
det betyr dette. Og hvorfor gjør det det? Jo, fordi at det her er at det ikke er ledig på rute 1 og samtidig, så union, det kan jeg se på som og samtidig. Det er faktisk en god oversettelse, synes de da, og samtidig. Ikke ledig på rute 2. Så det er det samme som sier verken eller. At det ikke ledig på 1 og samtidig ikke ledig på rute 2, er det samme som å si at det er verken ledig på det ene eller på den andre. Og da vet vi at det her var jo igjen da, noe som vi fant tidligere. Har fra tidligere deloppgaver. Og det er igjen en dimensjon som er viktig, folkens, å få med, er at det vi gjorde på de tidligere deloppgavene, det kommer vi helt sikkert til å bruke lenger nedover i oppgaven, akkurat sånn som her nå. Så, nå vil jeg bare oppsummere denne videoen her. Den ble ganske lang, men det er viktig å ha oppsummering. Fundamentale regneregler er: når vi har et sannsynlighetsmodell, og A og B er to vilkårlige begivenheter, det er det som på en måte er innledninga, så gjelder. Utfallsrommet omega summeres opp til 1 når vi ser på det hele verdensbildet som vi ser på. Komplementærsetninga, husk på huskeregelen på Venn-diagram. Den tomme mengde, det er en umulig begivenhet. Umulig, det skjer ikke. Den generelle addisjonssetninga, der vi måtte kompensere for dobbelttellinga når vi har overlapp, husk på det. Den spesielle addisjonssetninga, som er bare et spesialtilfelle av storebroren, og spesialtilfelle at det gjelder hvis og bare hvis A og B er disjunkte, det vil si at de ikke overlapper. Differanssetninga er, som navnet tilsier, sannsynligvis var differansen mellom to hendelser, der altså Bjørnar er en delmengde av Arne. Tvillingssetninga, husk på huskeregelen som vi hadde, er det at når det er den ene veien der, så er det den andre veien der, og tilsvarer med negasjon, det gjelder for begge tvillingssetningene. Og til slutt, total sannsynlighet var bare oppsplitting av en runding, og så tok vi av et lite stykke på enden av den rundingen, den begivenheten A, og gjorde bare oppsplitting der. Det var de 8 fundamentale regnereglene som vi skal ha, og som blir viktige fremover i kurset.